Her da, på Østhusvik. Det blæser jo faen med stiv kuling og helt fra alle veier. Jævla fyr da. Så nå skal vi da vente da på han Svendsen, ja. Med den store båten, den som går så jævlig bra. Så skal vi ut på Lova. Lova. Hvis det Lova. Sitter og filmer ved siden av øya. Jævla hvor godt det smaker når du kommer inn på bransjen. Jævla god den av toeren, altså. Rød toer på morgenen igjen. Og lite vett med appelsinjuice. Jævlig godt den. Og den er jævla fin. Det eneste vi er heldige med, det er faen meg været. Og da er faen meg opphold, men det blæser noe jævlig der. Jeg kjenner faen meg hvor det er stelv i kroppen, altså. Faen, men det smaker jo halvpeip her nå. Der var han smeltet med hans jævla vondt der. Faen støyte nå gikk han faen meg jo nå. Ja, sånn har jeg da gått noen dagene. Nå sitter vi ned her. Skulle gå rundt til Ranavik, men det gikk ikke da, så nå er det mitt Lova.